Yeah, I have like a lot of shopping. It's my life. Hallo, i dag var jeg på shopping, og jeg var på torget, og der hadde de salg i alle butikkene. Jeg vet ikke helt hvorfor de hadde salg, men de hadde vært på salg. De hadde sånn 3 dagers salg, der hvor de hadde salg i alle butikkene. Og nå skal dere få se hva jeg kjøpte. It's my life.